Nå skal vi se på hvordan vi bruker funksjonen rangering i Mentimeter. Jeg går bort og så velger jeg rangering. Trykker på denne knappen her. Så må jeg skrive inn spørsmålet mitt. Og spørsmålet mitt er: ranger disse SRS-verktøyene etter hvem du bruker mest og minst. Så da skriver jeg inn spørsmålet her i den øverste, og så skriver jeg inn alternativene i disse rutene under. Og trenger du et ekstra alternativ, så trykker du bare på Add, og så skriver du inn alternativet ditt. Når jeg har skrevet inn 6 alternativer, nå går jeg og trykker på Present, slik at mine kursdeltagere kan få lov til å rangere alternativene selv. Og for å vise hvordan det ser ut for brukeren, så bare tar jeg opp en annen nettleser her og viser hvordan dette er. Og da går jeg inn, så velger jeg førsteplassen, og så går jeg inn, og så velger jeg andreplassen, og så videre. Da kan dere se nede til høyre at det er 4 personer som har svart på min undersøkelse, og ut fra rangeringen så ble det delt førsteplass mellom Kahoot og Mentimeter. Jeg bruker også dette her i denne spørsmålstypen i forhold til å rangere ting innbyrdes, spesielt gjerne knyttet til holdninger. Hva er mest minst viktigst for deg i forhold til ting? Og det kan jo også brukes faglig, rangere disse tallene fra størst til minst for eksempel, og så kan jeg ha brøk og prosent og kommatall og så videre.